Jeg heter Mikkel, jeg 18 år, jeg driver benersykling. Gjør det igjen. Gjør det. Det er veldig behagelig for mentale helsa bare slippe. Det er såpass mye fokus da. Du må være veldig fokusert hele tiden, så alt fokuset går på sykkelen. Så det er ingenting annet som forstyrrer. Og det har hjulpet meg veldig. Jeg må få litt feeling på den siden. Jeg røyker korsbåndet i 16. april. Kunne ikke gå på en måned. Så fikk jeg tillatelse til å løpe. Og så kunne jeg stå på ski igjen. Og så, nå i vår, begynte jeg med sykling, og det har vært veldig befriende. Bare kunne sykle hvor jeg vil, ja det kan jeg uansett, men altså, føler jeg så fri da. Liksom, ingenting annet blir noe, altså det er ingenting annet som tar plass i hodet enn syklingen, for det er såpass mye fokus på selve syklingen. Så det blir veldig, det var akkurat som å slippe mye kilo av skuldrene, jeg har vært mye borte i utlandet, har konkurrert de siste månedene. Mye fravær fra alt egentlig. Og det har blitt veldig mye stress i det siste når jeg kom tilbake igjen. Og da har jeg ofte bare tatt en tur på sykkelen, og da har jeg følt meg mye bedre enn når jeg kom tilbake igjen. Det er en veldig krevende sport. Det krever veldig mye energi og mental styrke for å drive med enersykling. Altså, det å komme seg, hvis du klarer å komme deg, komme på sykkelen i seg selv, komme opp på den, da har du mestret nesten å sykle på den, vil jeg si. Det er ekstremt utfordrende. Det er ingenting som skal skje som er viktig, ingenting som har skjedd som er viktig. Det er akkurat det du driver med der og nå, som er der og da, som er veldig viktig. Hvis du mister konsentrasjonen i 2-3 sekunder, rett ned. Ikke mer som skal til. Så det er jo krevende, det er det, men det er veldig gøy.